Kristin Skogen Lund er nå ny NHO-sjef. Hva tenker du om det? Det er det jeg tenker. Nei, jeg vet ikke om jeg skal ha noen spesielle tanker om det. Nei. Det er jo Bernander som må gå. Er det en opptur, for å si det sånn? Hva tenker du om han forrige sjefen, Jon G. Bernander? Oi, unnskyld, det var en tur. Nei, han har jo gjort en jobb, han også. Som oss alle andre. Ja. Nei, det er... Kristin Skogen Lund, har du hørt om henne? Nei. Unnskyld. Nei, ikke for. Jon G. Bernander? Nei. Nei, ikke? Tror du det er, når det er en kvinne, er det på en måte dobbelt moro da? Ja. Ja. Hvorfor det? Kristin Skogen Lund har da blitt ny NHO-sjef. Hva tenker du om det? Hvem? Jeg har bott her i 5 dager. 5 dager? 5 dager. Ah, gratulerer, ja. Gratulerer. Hun vil ha flere kvinner inn i næringslivet. Hva tenker du om det? Det er veldig positivt. Takk for praten da. Jo, bare hyggelig. Takk. Takk skal du ha. Takk selv. Bong, bong. Nei, oi, unnskyld. Den angrer jeg på den siste. Den var litt over.